Erlendal Reitan avslutter treningen med å samle inn baller. Ja, det er sånn det er. Det er å være yngst. Når Botheim er på EM, så blir det enda mer arbeid på meg. Savner du Botheim? Ja, jeg savner. Du har ikke fått så mye spilletid i år. Hvordan ser du an situasjonen din i Rosenborg? Nei, jeg føler meg trygg på at sjansen min vil komme, og for meg handler det bare om å presse på trening og være tålmodig, så vet jeg at jeg kommer til å få kamp etter hvert. Du er bare 19 år, men du er faktisk inne i din femte sesong med seniorfotball i Rosenborg. Ja, jeg er kanskje det. Jeg har ikke helt oversikt selv, men jeg vet jeg har vært en del sesonger i klubben nå. Jeg kom jo som førsteårsgutte, så det er vel ikke så mange som har vært her av spillerne i hvert fall, noe lenger. Ja, du begynner å få en del erfaring på voksennivå. Ja, jeg gjør jo det. Jeg har spilt en del i både 4. divisjon, 3. divisjon og 2. divisjon, og litt i Eliteserien nå faktisk, så jeg gjør jo det. Etter mine notater så debuterte du på seniornivå som 15-åring i 2013 på trelaget i 3. divisjon. Det kan godt stemme. Så det blir din femte sesong. Hvordan ser du på de to siste sesongene fra du spilte 4. divisjon med trelaget i 2014 og frem til i dag? Nei, det har jo gått oppover da, heldigvis. Jeg har jo tatt ganske store steg, spesielt de siste to siste sesongene. To siste og den siste sesongen har jeg tatt store steg, og merker jo selv på kroppen at jeg føler meg mer klar for større oppgaver etter hvert. Du fikk et debut inn i fjor på A-laget, først og fremst i cupen mot Åfjorden var det vel? Hvordan var den følelsen å endelig bli med på A-laget? Nei, da hadde jeg vært med ganske lenge på trening og sånn, så jeg følte ikke at det var noe sånn, eller jeg følte ikke at det var så stort akkurat den kampen, den dagen som jeg vil huske resten av livet, tror jeg. Det er nok når jeg debuterte her mot Start. Det som føles som en ordentlig debut. Da hadde du debutert i tippeligaen, og da ble det scoring da? Det ble det. Veldig artig. Kan du sa det nettopp, men hvordan var den følelsen når du scoret, og det omtrent fullsatt og full jubel på stadion? Nei, det var jo helt utrolig. Jeg sitter jo fortsatt, og det kjeder meg å søke på sammendraget på TV 2. Så nei, det er en fantastisk erfaring, eller det var en fantastisk erfaring og en fantastisk opplevelse som jeg tar med meg videre. Og den neste tippeligakampen mot Vålerenga, den ble ikke så mye dårligere enn heller? Nei, skal jeg være helt ærlig, så var det nesten enda artigere, for da var det stappfullt, og det var festfotball. Egentlig fra start til slutt, med noen sånne down-perioder, som vi kaller det. Og det var en helt sinnssykt bra kamp av oss. Selv om serien i teorien var avgjort, så det var skikkelig artig. Og der også ble det mål, ganske tidlig også, så vidt jeg husker. Ja, det var vel bare etter et par-tre minutter, det, tror jeg, så det var helt sinnssykt. Du fikk én tippeligakamp senere, var det mot Odd, men da ble det ikke scoring, men du har altså to mål på tre tippeligakamper. Ja, det ser bra ut på papiret. Men den statistikken, den blir kanskje ikke fortsatt hvis du får tippeligakamper i 2017? Nei, man må jo tenke over hva som er arbeidsoppgavene mine som høyreback da. Så det er jo ikke først og fremst å score mål, men jeg har jo vist for meg selv føler at jeg kan bidra litt offensivt hvis jeg får muligheten til det. Med to mål på tre tippeligakamper så må man kunne si å være offensivt i målstatistikken i hvert fall. Det kan vi si. Nå i år så er det kommet nye sidebacker. Først og fremst Vegard Eggen Henstad på høyrebacken. Men så Birgit Meling har fått spilletid på høyrebacken når Vegard ble skadet mot Ålesund sist. Hvordan ser du konkurransen først og fremst mot dem to? Nei, jeg var jo litt uheldig at jeg var ute av troppen akkurat når Vegard ble skadet der. Det er litt vanskelig å forutse sånne ting, men da hadde jeg jo mest sannsynlig fått startet Eliteserie-sesongen min mot Ålesund. Birger og Vegard er jo to veldig gode spillere. Vegard først og fremst som er høyreback er en god spiller med litt andre kvaliteter enn meg. Og jeg synes vi jobber godt sammen på trening, og jeg lærer en del av han, og jeg tror vi kan bli bra. Du fikk årsdebuten din på A-laget mot Strindheim i cupen. Føler du at du er i gang, liksom? Ja, sånn halvveis. Det er jo litt så med det nivået som var der, og så er det litt vanskelig omgivelser av hva det er på Strindheim der også. Så jeg går vel egentlig litt og venter på å komme skikkelig i gang på A-laget her.
Du har fått et par kamper på andre lag I tredjevisjon. Håper du fortsetter målstatistikken der, for du skårer et par mål der også. Ja, jeg har fått et par nettkjenninger der også. Og det var artig, det var nesten mot blink også. Så det var synd. Men nå til helgen så det heimekamp mot Brann. Hvordan ser situasjonen ut for din del? Blir benken fra starten? Eller? Ja, vi får se. Vi har ikke fått noe lag enda, men jeg håper at vi klarer å fortsette fra Sarpsborg og kjøre over Brann ut på her. Det fortjener publikum. Sesongstarten med 6 kamper, 5 serier, 1 uavgjort og 16 av 18 poeng. Kan nesten ikke gjøres bedre? Nei, jeg tror vi hadde sagt ja til det hvis vi hadde fått tilbud om det før sesongen. Så likevel så har vi fått litt negativ omtale I media og sånn, så da det jo tydeligvis... Ja, da kan det bli bra da, hvis det dårlig nå. Føler du at den negative kritikken urettferdig? Ja, det bryr vi oss virkelig ikke noe om I garderoben her. Det litt mer sånn at vi sitter og leser gjennom det og flyrer litt av det, fordi vi vet at vi I rute og vet at vi har fått en kjempebra sesongstart. Hvordan din personlige form og kroppen føles den bra? Nei, jeg har følt meg ekstremt bra hele vinter, og muligens aldri følt meg så bra før I karrieren, så jeg håper at jeg får slippe det ut på her snart og får vise hva som bor I meg. Det blir jo veldig mange kamper fremover I mai, så sjansen vel stor for at du får slippe det? Ja, jeg håper det. Får ta spørsmålet der til Kåre, men han vet at jeg klar, så det ikke noe bekymret for. Hvor langt bak føler du at du står, først og fremst mot Vegard Eggen Hennestad? Nei, jeg har jo fått tydelige signaler på at jeg nummer 2 der, og det kan jeg leve godt med så lenge jeg blir brukt de gangene Vegard ikke spiller. Men hva som skiller deg? Han det mest? Erfaring eller? Altså det jo det. Han har noen år eller noen flere år bak seg og han har spilt I Tyskland og det klart han har noen kvaliteter som jeg ikke har eller som ikke jeg har enda og det jo naturlig å tenke. Hvor lenge ser du for deg å være nummer 2 på høyrebacken da hvis han fortsatt skulle være først og du fortsatt nummer 2? I år var det kanskje greit men hvordan ser du fremover? Ja, det klart sånn som det har vært frem til nå med å være litt ut av troppen når alle friske og spiller RBK 2-fotball. Det går I en liten periode, men det klart jeg kan ikke leve sånn resten av karrieren. Men jeg ganske trygg på at det ikke blir sånn som det her hele tiden. Da ønsker jeg deg lykke til, og takk for intervjuet. Jo, takk.